Det vanskelig å si hvor man om 10 år. Om du vil jobbe internasjonalt, må du kanskje sørover til en større by, men de fleste jeg kjenner vil hjem. Her det gode oppvekstvilkår og enklere å få barnehageplass, og så et stort hus billigere enn et lite kott i Oslo.